Hei alle sammen. En ting som ikke jeg forstår så veldig mye av når det gjelder bekymringsmelding i barnevernet, det er det der falske bekymringsmeldinger. Altså at noen, altså det kan være naboen din, det kan være hvem som helst, skriver en bekymringsmelding og dikter opp en noe for å ta det, for å straffe det, for, eller faktisk simpelthen for å være slem med det. Og dette kan være nabo, det kan være eksa, et cetera. Og dette skjer. Problemet med dette her, det er at det er faktisk ikke straffbart. Det får ikke noen negative konsekvenser for det heller. Hvorfor? Nei, det har barnevernet selv svart på. De mener det at de er redd for at de skal få færre bekymringsmeldinger hvis det skal bli ulovlig å komme med falske bekymringsmeldinger. Hvis det kan bevises, og da mener jeg det på denne måten, hvis det kan bevises at det her ikke har skjedd. For, at, for eksempel, i bekymringsmeldingen så står det det at jeg så at du slo ungen din ut for Rema 1000 den 23. september 2022 klokka 8 på kvelden. Det er bare et lite problem. Du var i syden på det tidspunktet. You catch my drift? Good. Dette her er faktisk lovlig. Det er ikke straffbart å sende bekymringsmeldinger. Og barnevernet har svaret på det. De mener at det skal bli, at de er redd for de får færre bekymringsmeldinger hvis det skjer. Men hvis du hadde skrevet en anmeldelse til politiet om akkurat samme forhold, så kan du bli straffet for straffeloven paragraf 222-225 for uriktig forklaring, falsk anklagelse, oppdiktet straffbar handling, etc. Og når du skal anmelde til politiet, så blir du informert om akkurat dette her. Jeg har snakket med en av mine følgere, er faktisk politi, og har jobbet i politiet. Så han har fortalt meg hvordan dette her egentlig foregår. Og det er sånn at politiet gir opplysning på, vet du hva? Hvis ikke det er sant dette her, så er det straffbart. Og det er jo en annen ting. Vi har jo lært helt siden vi var små, at hvis vi ikke kan bevise det, så kan ikke du straffes for det heller, så å si. Og du kan jo ikke anklage folk for noe som du dikter opp heller. Det skal man heller ikke gjøre. Men når det gjelder bekymringsmeldingen, så er det totalt annerledes. Og barnevernet har jo som sagt svaret på det. Men la oss leke oss litt med tall. Hvor mange bekymringsmeldinger er det som kommer inn til barnevernet hvert år på Norges basis? Cirka 50 000. Hvor mange barnevernsansatte er det her i landet? Det er 6339 stykker. Det er bare dem som har klart å regne såpass fort. Sorry. Så vil dere faktisk faktisk har funnet ut det at det er ca. 7,8 bekymringsmeldinger per barnevernsansatt. Så hva skjer hvis antall bekymringsmeldinger går ned? Jo, da må jo de avskjedige noen. Da er ikke det bruk for så mange barnevernspedagoger og ansatte i barnevernet. Hei, vent litt. Hva er det som skjer her? Barnevernet bruker ungene som et argument for å beskytte seg selv. Og dette ser vi hele tiden. Når barnevernet er bekymret for noe, for eksempel den gang når jeg laget video. Og dette her var i fjor, faktisk. Det er ikke en av de siste videoene. Der mente jeg det at når jeg snakket om en sak, så eksponerte jeg ungene. Det gjorde jeg ikke. For det jeg fortalte om, det var en avtale som var gjort mellom barnevernstjenesten og deres advokat, og motparten sin advokat for å få dem til å unngå at de skulle i lagmannsretten med saken. Så de bruker ungene som et argument for å beskytte seg selv. Og hvem er det som gjør det? Jo, dette kjenner vi igjen i de som har vært sammen med narsissister. De skyver ungene foran seg, og de bruker ungene som våpen og som skjold for å fronte noe som de er interessert i. På en annen side da, så er jo akkurat det der at vår store drøm, vi som driver på å snakke om barnevern, det er at vi skal få slipp å snakke om det. Så vår drøm er jo egentlig det at barnevernet
skal være så god, og vi skal ha så godt barnevern, at vi slipper å gjøre dette her. Og da kan vi begynne å fokusere på andre ting. Tror dere det at barnevernsansatte har den samme drømmen? Vil de gå med på noe som vil risikere at de blir arbeidsledige? Jeg lar den henge litt i lufta. Tusen hjertelig takk for meg.